Hilsen, folkens, og hjertelig velkommen til her nok en gang. Og i dag så er jeg alene. Neida, men jo da, faktisk, det er faktisk litt den soundtracken der på akkurat det. Fordi det er en grunn til at jeg sitter her alene, og det er helt min egen feil. Fordi denne uka har vært fryktelig tøff for Amor. Sikkert mange av dere også som har hatt en vanskelig uke. Så er det også derfor jeg tenkte at denne episoden kunne handle om det å faktisk ikke glede seg så fælt til jul. For den følelsen kjenner jeg litt på om dagen. Og grunnen til at jeg sitter alene er nettopp fordi at det har vært altså så mye greier denne uka for meg. Både privat og profesjonelt. Jeg skal ikke gå inn på alle mulige ting, men det er akkurat som at du drar ut liksom ett sånn strå av et sånn stråhus, og da bare raser alt sammen. Det skjedde denne uka for meg. Så når jeg da skulle filme med Ninni, som egentlig skulle være gjest i dag, men da får Ninni være gjest neste gang, det går fint. Ninni er grei sånn, så hun bare null stress, null stress. Men da var jeg bare nødt til å avlyse når vi egentlig skulle filme det, fordi jeg var så dårlig, og jeg måtte bare ligge i senga på et mørkt rom og grine og alt sånt der. Så derfor sitter jeg her alene, eller jeg sitter jo ikke alene, jeg sitter jo med dere, skodden min, og feirer andre, fader, vi må ha lys, må jeg tenne lyset. Andre søndag i advent. Ok, det her er triste greier. Jeg klarer ikke å spille cat piano og fyre lys samtidig, så jeg tror jeg bare fyrer to, og så setter jeg på on her, og så prøver vi så fort vi kan. Jeg skal prøve å lage så smooth overgang som mulig, ok? Her kommer tenne lys-seremonien. Det føles feil å tenne lys uten å synge. Kanskje jeg skal synge litt da, så kan jeg spille melodien etterpå. Tenn lys, et lys skal brenne for denne lille jorda, blanke hjelmen ser når det gjør albor. Tenn lys, da setter jeg lyset her borte, da ser ikke dere det dessverre. Og så skal jeg spille tenn lys. Tenn lys! Nei. Faen, altså. Sorry. Åh, jeg blir litt irritert. Jeg tar den på nytt. Den kommer nok til å komme seg til julaften. Siste episoden, så kan vi kanskje håpe at den sitter. Men jeg kan godt si litt om denne her grinsjestemningen til meg. Ja, det som er at jeg har egentlig veldig godt forhold til jul, jeg, som fra liten av. Altid hatt veldig sånn trygg og god jul med familie som nesten ikke drikker. Altså sånn, jeg har så vidt sett noen ta et glass akkevitt omtrent på julaften. Så jeg har liksom, det har vært veldig sånn stille og rolig, ikke noe sånn der, ja, partyjul hjemme hos oss. Veldig sånn barnevennlig jul med nisse og, ja, pinnekjøtt og kålrabistappa og ja, alt sånn der. Og mormor som pleide å lage, vi pleide ikke å ha riskrem før da, vi har det nå, men før så pleide vi å ha gelé med litt nøtter og snacks oppi. Det var det, og så hadde vi vel mandelen i kremen, og da hadde vi en hvit og en svart mandel. Og det var gøy å få den hvite, eller egentlig ikke så gøy å få den hvite heller, fordi du får marsipangris, og det er det jo ingen som liker. Men hvis du får den brune, så måtte du liksom ta oppvasken. Men det var bare liksom, vi hadde oppvaskemaskinen, så gikk bra. Men, eller egentlig ikke i starten, da var det faktisk mormor stakkars som tok oppvasken. Men da var det sånn, du må ta oppvasken. Og så skjedde på en måte ikke det da. Men anyways, jeg har i hvert fall hatt en veldig overleit forhold til jul, og det er sikkert også fordi at jeg har hatt det veldig bra opp igjennom, koset meg mye. Og egentlig første gangen jeg syntes at jul var litt vanskelig, det var for noen år siden da jeg var skikkelig syk med angsten og sånn, men jeg var faktisk... Nå må du være stille, klapp på piano. Ting var ikke liksom helt på stell, det var ikke tip-top jul, på en måte optimal jul. Det var det ikke da heller, men jeg grua meg liksom ikke, for da var jeg syk, og da visste alle familien at jeg var syk, så alle tok veldig vare på meg, så det var egentlig en fin jul til tross for at jeg hadde det vanskelig. Mens nå da, er det første gang i livet mitt at jeg føler på en sånn misnøye. Går det an å si det?
jo flere dager som går inn i advent, og jo flere dager jeg ser de der, jeg tror det har veldig mye med alle reklamene på TV å gjøre, og at jeg ser mye på TV om dagen, fordi jeg ikke orker å gjøre så mye, fordi alt er vanskelig. Men i alle fall så er det så mye julereklame på TV-en, og juleprogrammer og eventyrlig jul, og synge julen inn med Prøysen, og jul i jule... Kom ikke på noe mer jul, men det er masse jul der ute, det er poenget. Og hver gang jeg på en måte får alt det her jul døtta inn i trynet, så kjenner jeg at jeg bare blir liksom mer og mer sånn grinsj og sur og neffor og irritert og alt. Og jeg tror det er, eller jeg vet at det er fordi det her er en av de gangene i livet hvor jeg føler at jeg møter mye motstand, at jeg står veldig alene på egne bein. Man skal liksom være voksen og takle alt, og så klarer jeg ikke helt det. Og så kommer jula. Jeg vet ikke hvordan jeg skal fikse alt dette her, ja. Få til å få kjøpt alle de gavene. Jeg synes det koster så mye penger. Se for deg en sånn der julelenke, sånn som det her, bare sånn masse som du har nede i boden. Og så skal du ta opp til jul på lille julaften når du skal pynte. Så får faderen ikke det der jævla lyset fra hverandre. Men du prøver alt du kan, men du får faderen. Det er alt det virret inn i hverandre. Sånn! Er i livet mitt nå, føler jeg. Og da går jo faen ikke an å glede seg til jul. Sorry, Mac. Det er så ille, for jeg er egentlig så glad i jul, og jeg synes det er så koselig å være med familie og møte venner og alt mulig, men nå er alt bare sånn føles ut som et styr, som et mas. Åh, jeg må prate på deg vekk, ja. Uansett, i bunn og grunn da, faktum er at jeg gleder meg ikke så veldig til jul i år. Og da slo det meg at jeg er kanskje ikke den eneste. Og det er rart, for jeg har jo egentlig hørt hver eneste jul, i forkant av hver eneste jul, liksom at vi må ta vare på de rundt oss. Det har alltid vært liksom snakk om det, ikke sant, i forkant av jul. I hvert fall synes jeg det, og det synes jeg jo var en kjempefin ting, men det har på en måte ikke gått inn i hodet mitt på en måte, for jeg har bare levd i min egen lille... Jeg har på en måte levd i min egen verden, og sikkert bare sett inn i min egen navel. Stort sett hver jul og bare koset meg og tenkt på og gledet meg til alle gavene jeg skal få og all den digge maten jeg skal spise og alt sånn. Så leser jeg liksom om at folk føler seg ekstra ensomme i jula og så videre og så videre, men så har det på en måte, det er fælt å si, men så har det liksom ikke gått sånn ordentlig inn på meg. Før nå, før jeg selv kjenner liksom har det litt tøft da. Og så kommer jula og du bare kjenner at nå skjønner jeg jo hva de snakker om, liksom. Folk som er ensomme, si du ikke har et sted å bo, si du har jævlig dårlig råd, ikke kan kjøpe julegaver, si at dere kanskje ikke feirer jul, men alle i klassen feirer jul, og du gjør ikke det, du er den eneste, hvor kjipt er ikke det? Altså, det er så mange forskjellige ting, da. Det kan være liksom, jeg skjønner jo nå, det kan være alt mellom himmel og jord, og jul eller høytid vil alltid forsterke det, det vil alltid forsterke det gode, men det vil også forsterke det vonde. Og det var jo da jeg tenkte på dere, da, at det er jo helt sikkert noen der ute i Skåden, i likhet med meg, som ikke gleder seg så forferdelig til jul i år, av ulike grunner, og da vil jo jeg si da, at dere er jo ikke alene. Dette sier jeg jo til alle ting, men det er jo så godt å vite at man ikke er alene, at vi er flere som ikke gleder oss så mye til jul, med gode grunner til det, alle sammen, og uansett hva grunnen måtte være, så har du all rett på en måte til å føle det du føler. Og ikke, jeg tenker at det må være lov å ikke glede seg til jul. Det må være lov å snakke om det også, hvis du skjønner. Uten at man skal tenke at man er en grinsj som ødelegger jula for alle, hvis ikke du setter pris på jula selv. Uansett, poenget var, jeg vil si til dere at da er dere ikke alene, jeg har dere. Tenk på meg når dere kjenner på de der grinsjefølelsene, så tenk på meg og tenk at ah, det er ikke bare jeg som har det sånn, det går fint, det her går fint. Og det kommer flere juler, folkens. Det er i hvert fall sånn jeg tenker at ok, så blir ikke denne her jula helt 100 liksom. Det kommer den ikke til å bli, men det kan det bli in the future. Det skal det bli in the future, man må liksom bare tro på det. Jeg tenker at det må være lov å dele sin indre grinsj, da. Sorry, folkens, jeg er skikkelig partypooper i dag, ja. Hæ? Jeg håper ikke jeg bare ødelegger alt for dere nå, at dere bare, åh, nå skal jeg inn og kose meg og se på julefilmen til Marlin, og så bare sitter dere med en sånn her nedover munn, fordi det er jo heller ikke poenget. Jeg vil bare at
alle i skåden, både dere som gleder dere til jul, blir litt bevisst på at ikke alle gleder seg til jul, og at dere som ikke gleder dere til jul, skal vite at dere ikke er alene. Og til da dere som faktisk har en supersmud jul foran dere, og dere vet at alt bare, det funker i år, liksom. Så hvis du kjenner noen, eller du vet om noen som kanskje ikke funker som for, så hjelp til litt da, hvor enn du kan hjelpe til. Kanskje du kan bake noen pepperkaker til dem, eller karameller. Jeg fikk karameller av mora til Ninni i fjor. Det var helt nydelig. Så bare, det trenger ikke å være noen store greier heller. Bare vis at du bryr deg litt, fordi det er så mange, spesielt nå i jula, som sitter med en sånn guffen følelse i magen, nettopp fordi det er jul. Det er på en måte bestemt at dette er tiden hvor vi skal være med familien vår. Det er ikke sikkert at man har familie som har så mange familie og venner. Det er liksom den tiden hvor folk mener at nå skal vi bare dytte i oss mat. Og skikkelig sånn overflod, bare mer og mer. Selv om vi er mette, folk havner jo falleren med på legevakta. Fordi de spiser for mye ribbe, liksom. Det er jo helt madness. Men også sitter det andre der ute som ikke har råd til å kjøpe ribbe. Så da tenker jeg liksom at vi som har mye må være litt rause, ass. Og være litt, være litt ekstra rause i jula. Vet du hva, folkens? Jeg kjenner at jeg blir helt sliten av å sitte og prate om det her. Jeg blir så grinsjete bare enda mer. Så jeg tror jeg skal stoppe her med min liksom historie, men jeg håper dere liksom ser hvor jeg vil hen. Og så tenkte jeg å se om det er noen, for jeg la ut for en times tid, nei halvtime. Og så spurte jeg dere om det er noen av dere som gruer dere til jul. Nå skal vi se. Her ja. Ok, jeg leser opp første historie fra en i skåden som sier: juletider er spesielt vanskelig for meg fordi jeg er konstant redd for å få tilbakefall, spiseforstyrrelse. Det kan jeg tenke meg. Jeg er i recovery og føler meg helt ok til vanlig, men juletider er helt jævlig egentlig. Jeg sliter fremdeles med å spise store mengder mat, og spesielt mat jeg ikke tillot meg å spise før. Ja, regner med at du ikke dyttet i deg ribbe da, for eksempel. Jeg har ikke kommet i julestemning. Jeg er sliten og egentlig tar skolen og syken opp mesteparten av tiden min. Jeg vil at du skal vite at du ikke er den eneste som ikke føler julestemning nå. Du, vi er sammen, ok? Vi er ikke alene om det her. Takk for at du sier at jeg ikke er alene, og det gjelder deg også. Du er heller ikke alene, og tusen takk for at du delte den historien. Jeg vet det er mange andre ute i skåden der som garantert sliter med akkurat det samme. Tenk på hverandre, ha hverandre i ryggen når du sitter ved julebordet og ting er vanskelig. Så tenk at du har skåden, tenk at det er flere enn deg som sitter her ute nå og kjemper med det samme, og tenk at ok, faen heller. Jeg må klare det liksom, for hvis ikke jeg gjør det, hvem skal gjøre det da? Så jeg ønsker deg masse lykke til. Jeg ligger på sykehuset og har brukket lårbeinet, er 13 år og har benskjørhet. Fy søren, fader, så kjipt. Og håper du får lov å komme hjem til jul. Masse lykke til med bruddet. Håper det er lenge til neste gang, eller aldri. Og masse lykke til med benskjørheten. Det er faderen ikke enkelt, men stå på, do you, og liksom bare kjør på med alt det gode du har i deg. Ok, når jeg var liten, feiret vi alltid jul hos mormor og morfar i Sandefjord, og pyntet juletre, spiste deilig mat og hadde mange gaver. Vi koste oss og hadde alltid en fantastisk julaften. For litt over 5 år siden døde 2 nære familiemedlemmer i selvmord, med ikke så mye tid imellom. Det var en tung periode, og det har tatt lang tid å komme over det. Spesielt tungt var det for mormor, og det er grusomt å se at hun ikke lar seg selv være glad som hun var før, selv om vi gjør masse hyggelig. Etter dette har vi feiret jul hjemme hos oss i Oslo, og det har vært ganske koselig fordi vi ikke pleide å gjøre det før. Det ble på en måte en ny tradisjon. Denne jula skal vi prøve å feire jul i Sandefjord igjen, og det er dette jeg gruer meg til. Mormor har et stort hus, og man merker så inderlig godt at vi mangler 2. Jeg elsker jul og har hørt på julesanger siden september, elsker å kjøpe julegaver og synes jula er vakker, men jeg gruer meg til selve julekvelden. Det er veldig bra at vi, og spesielt mormor, har kommet så langt i sorgperioden, at vi nå kan prøve å gjøre de gamle tradisjonene som vi ikke har gjort på mange år. Men jeg kjenner jeg gruer meg veldig. Jeg er redd for at det skal bli en falsk stemning der alle prøver å opprettholde en koselig julestemning og lykke som ikke er der.
Jeg tror man merker at folk borte, spesielt i jula, fordi familie en så stor del av juletradisjonene. Der tror jeg du har veldig rett. Men vi får bare se fremover, og prøve å glede oss over at vi har de menneskene som fortsatt rundt oss, og som tror vi kan, få en koselig julekveld for det. Og så vil jeg bare si at jeg elsker livet mitt og vennene mine og familien min, men at jeg kjente meg litt igjen i det du sa, om å grue seg til en kveld som egentlig skal være koselig. Og det jo litt det, vet du, at når det ligger så mye forventning, så blir det så vanskelig. Det akkurat som en nyttårsaften nå. Det noen av dere som synes nyttårsaften egentlig noe gøy? Jeg har hvertfall bare alle mine nyttårsaftener alle år, har alltid bare endt i sånn der den dårligste festen noensinne, fordi at da det så mye forventning om at det skal være the ultimate party, akkurat som julaften skal liksom være den ultimate sånn lykke, kose seg følelsen, at alle sånn så tilfreds, og nei, nå har vi landet, nå jula her, nå skal vi kose oss og slappe av, nyte. Og så det så mange som ikke nyter, og så det så mange som savner mennesker som de hadde rundt seg kanskje for et år siden, kanskje for 10, men som betød mye for dem, og som ikke der, og det vanskelig. Så, nei, fy fader, altså, det er bare som en åpenbaring for meg selv, hvor vanskelig jula kan være for folk. Jeg føler meg skikkelig teit. Jeg 28 år, og gått rundt og egentlig liksom, ja, man går litt med sånne skylapper, altså, for ting, det jo akkurat det samme som angsten. Jeg skjønte jo fader ikke hva folk mente når de sa de hadde angst, og bare, herregud, skjerp deg, liksom. Det mange ting man må erfare før man skjønner greia, altså. Folkens, det kommer sikkert bare inn flere og flere historier, kjenner jeg dere rett. Tusen takk for at dere deler. Men jeg tror vi må wrappe opp her, for ellers så tror jeg vi bare synker oss ned i hjørnet og grincher oss til litt for mye. Og det får vi passe oss, fordi jeg tror heller ikke det gjør noe. Gjør det noe bedre å grave seg ned, så vi får heller tenke at ok, nå vi sammen, folkens. Hvis du kjenner deg igjen i det her, så vit at du ikke alene. Du har skvodden i ryggen, og du har meg i ryggen, og sammen så klarer vi å komme oss gjennom denne jula på en decent måte, og når ting vanskelig, så tenker vi på hverandre og bare liksom henter energi ut fra det. Så klarer vi det her, det har hvertfall jeg troet på. Og med det så tror jeg bare jeg ønsker dere en riktig god søndag videre. Nå har det skjedd et eller annet gærlig der ute, for nå uler alarmene. Jeg håper det går bra med den personen. Lykke til, god jul! Hvis du likte denne pessimistiske videoen, så gi den en tommel opp, og ikke en tommel ned. Og har du ikke subscribet, så sett i helvete å gjøre. Nå vi rett rundt 40 000, folkens, det helt rått. Takk for at dere støtter kanalen og følger med, selv om jeg til tider ikke til stede, og til tider kjempet til stede og alt mulig. Men fy faen, det ikke lett å være menneske, ass. Og med det, så tror jeg vi bare wrapper opp. Vi ses i min neste video. Ha en fin uke så lenge. Glad i dere. Ha det!